Finnes det intelligent liv i Texas? Ja, det lurer mediemenere på i NRK 2 om 10 minutter. Det kommer storfint besøk til Son i dag, og folket samles på bryggekanten for å se, men alt går visst ikke helt etter plan. Det tidlig morgen i Son, og havnesjefen Bjørn gjør seg klar til et uvanlig oppdrag. Han skal være presseansvarlig for et cruiseskip på jomfrutur til Oslo, og skal frakte ombord journalister når skipet kommer til Son. Ja, hvordan går dette her da? Nå klokka 16:30. Nå venter vi slepebåten inn her som skal kjøre oss. Slepebåt? Ja, vi har standby-båt her når denne kommer inn. Ordføreren skal også være med, og stolt over at Bjørn har fått cruiseskipet til å stoppe i Son. Altså, Son havn jo en havn for fritidsbåter. Men at vi liksom da også kan si at Son havn en nesten havn for cruisebåter, det er både stort og voldsomt. Og det absolutt artig. Skal jeg gjøre jobben, så må jo båten komme hit og hente folk. Jeg gjør ikke jobben og går ombord med folk i Drøbak. Det jo Son jeg holder til. Bjørn kjenner kapteinen og har fått i oppgave å skaffe TV-dekning og medieomtale. Litt sommerfugler i magen og at alt skal klaffe her. Fordi at de har jo pålagt meg et stort ansvar. Når det gjelder å få være ansvarlig for mediedekning på dette her. Så har vi da en lue her fra Son havn. Det pleier å være litt sånn utveksling, så jeg regner med at jeg får da lua til kaptein når jeg kommer ombord på han den. Det kan jo ikke være for mye for langt. Vi får greve å få til et eller annet der, tenker jeg. Blir du mer nervøs du nå? Nei, jeg ikke nervøs. Opprøv det. Ikke nervøs. Helt kald. Mette har startet ferien, og i dag skal hun dra på en ukes seiltur sammen med barna. Nå skal vi på ferie, nedover svenskekysten. Vi kommer nok ikke så langt i dag, men det blir hankøl og sånt i dag, tenker jeg. I år så skal vi reise sammen med en annen båt, så da, i fjor så dro vi alene, og det blir litt annerledes i år. Hyggelig. Etter at Mette mistet mannen, er det litt spesielt å dra på familietur med båten? Nei, det er litt tomt og rart, jeg synes det. Jeg er veldig glad for at vi skal seile sammen med en annen båt. Men jeg kjenner at det er liksom ikke den, yes, nå skal vi reise på ferie liksom. Men det kommer når vi får installert oss og kommer oss og går. Men jeg sovner Terje hyggelig, og det er sånne dager som blir litt ekstra. Men kommer gjennom det også. Henning satte båten på vannet i forrige uke. Men det enda mye som må fikses før han kan begynne å bruke den. Nå skal vi begynne på dekket. Endelig. Og vi ser hvor mye vi får gjort i løpet av dagen. Aner ikke. Nå skal vi i hvert fall begynne. Vi får se om jeg får noen assistans i løpet av dagen. Noen kamerater og sånt. Det litt usikkert. Men, Henning hadde som mål å være helt ferdig med båten til Sankthans. Men nå er det allerede langt ute i juli. Med dette været her så hadde det vært deilig å kunne vært litt ut på fjorden og ikke bare inn på brygget her og snekra. Men vi får jo håpe og tro at sommeren er lengre enn den uka her, så det blir nok sjansen til flere turer etter hvert. Nei, da det blir bra når det blir ferdig, så skal nok få tid til å kose meg. Men jeg tør ikke å si noe om når det blir. Det gjør jeg ikke. Skal vi få med oss nok klær. Ragnar skal begynne på et 5-dagers seilkurs i dag.
Som fersk seilbåteier har han funnet ut at det mye han trenger å lære. Altså det vi skal gå gjennom jo termologi, sjømannskap, nødsituasjoner, navigasjon, tidevann, motorlære, knuter. Det vel det du burde kunne for å gå ut på en litt lengre tur enn akkurat sånn innerskjærs. Kona Linda på besøk hos en venninne i Tønsberg. Etter at Linda kom til Norge har hun hatt så sterk hjemlengsel at hun en stund vurderte å dra tilbake til Ghana. Men nå tror jeg hun har snudd og liksom nå mer interessert i å være her enn å reise hjem. Og fortsette det forholdet vi har hatt og få det i gang igjen. Etter en tøff start på samlivet tror Ragnar det sunt at han og Linda borte fra hverandre noen dager. Jo, det tror jeg bra, at vi får lov å få en uke fra hverandre i det hele tatt. Det tror jeg faktisk veldig bra. Så da får vi i hvert fall følt på det, om det noe vits. Så det tror jeg faktisk var veldig bra at jeg skulle på dette kurset. Etter et opphold ved svenskekysten har Tore og Liveva kommet til Portør utenfor Kragerø. De reiser i følge med Geir og Elisabeth, og nå skal de for første gang dra nedover Sørlandskysten. Men er det det som heter Lyngørgata, eller? Det er det vel, ja. Er det der? Lyngørgata. Det er Lyngørgata. Mm, for der er det så fint, sier han. Ja, men da kjører vi Lyngørgata nedover. Lenger ned enn Portør hvor vi ligger nå har jeg aldri vært før. Det er noen år siden vi var her nå, men så det skal bli spennende å komme til noen nye farvann. Det skal det. Mette har fått orden i båten og klar til å starte opp og dra av gårde. Da starter vi. Får ikke start på den. Det vi får ikke start på den. Fy faen, du. Får jeg mobilen av det? Her. Du får ikke start. Jeg får ikke starte. Men jeg startet jo i går. Morsom, eller? Det er greit, det. Ha det. Kom den bort. Skal du ikke på seiltur? Det er Arve som skal være i den andre båten. Han kom litt av hvert. Så nå måtte jeg ringe til han, for nå skjønner jeg ingenting. Jeg tok opp motorkassa for å sjekke olja, så da er jeg sikkert kommet bort i en pool til startbåter i. Er det dødt, eller? Det er helt dødt, men jeg tok opp før jeg skulle sjekke olja. Så kanskje jeg har vært borte i noen ledninger, tenkte jeg, til startbatteriet. Ja, jeg kan se på det. Ja. Jeg tok opp der, vet du, for å... Det er greit, stopp det. Nærme. Mr. Handyman. Takk for hva du ordner. Det var bare en automatsikring som hadde gått til motoren. Det er jo litt rart da, at det skal liksom skje når du starter opp og skal reise på ferie. Men sånn er det jo. Kom inn. Det er kaffe her inne, det ser litt rett ut. Slipsangen. De som skal være med ut i cruiseskipet har begynt å komme til havnekontoret. Bjørn har jobbet mye for å få TV-nyhetene til å dekke saken, og har klart å få til en avtale. Det er TV2 som kommer her nå. Nei, jeg er bare litt stolt av meg selv, men jeg ser dem kommer her, for det var ikke lett å få dem hit på denne tiden av døgnet. Og det hele er jo en reklame gimmick over Fredrik, da, så det er spilt kort riktig. Hei sånn.
Velkommen til Son. Velkommen til Son. Hei. Hyggelig å hilse på deg. Men ikke ferdig, eller? Alle har kommet som skal være med nå. Da er det bare å vente og ta det med ro. Nå er den ene sommerfuglen jeg hadde i magen flydd. Den andre, den flyr når vi kommer ombord. Før Henning kan begynne på selve dekket, må han lage en veggplate til rommet under dekket. Den plata jeg har der borte skal settes ned her, så at det blir tettet igjen her, og så skal det være en luke i den. Og så nå for at jeg ikke skal ødelegge den andre plata, da, så skal jeg bare lage en mal ut av denne her tynne her, for den skal kaste seg likevel, og få den til å passe. Vi skjærer litt for stort første gangen, og så får vi heller, så blir det litt sånn på frihånd. Ikke så nøye på dette her, vet du. Der, dette blir bra. Nei, ikke koblet til. Det var teit, jeg trodde det var koblet til, men det ser ut som det ikke er. Utrolig irriterende, så må jeg gå helt bort da. Det må jeg koble til, for jeg skal pusse båten min her, så det var teit, men da får jeg gå bort. Ja, nå er vi vel av gårde sør-vestover. Jeg har satt på Hjalmar, og da tenkte jeg da ta meg en liten kaffekopp og sitte og kose meg og følge med. Justere litt på Hjalmar etter hvert som vi møter båter og endrer litt kurs. Hjalmar er autopiloten, og han er fin. Så slipper jeg å sitte og rappe selv. Nei, nå ligger vi ca. 8,5 knop. Og nå fortere kan jeg ikke kjøre uten å kjøre fra Geir, så... Og vi har grunn lovt å kjøre sammen med nå i ferien, men... Vi sier det, jeg og Livøa, at neste år kan kjøpe seg raskere båt, eller så kjører vi fra. Nå går det litt høyere, da skal vi se på lusen, ikke sant? Skal gjerne ha sånn bitterende småplaffing hele tiden når det er så frisk vind. Ja, for da vet du at du ligger akkurat på grensen. Ragnar er i gang med kurset, og seilinstruktøren Torstein lar deltakerne lære ved prøving og feiling. Skal vi prøve to raske slag, Ragnar? Ja. Da er du sjefen, Ragnar. Da sier du først at du er klar til slag, og så svarer de med vi er klar, og så sier du vi slår. Ja. Er du klar til slag? Ja. Da gjør vi slag til babord halser. Ja. Nå. Ja, poenget var at vi skal prøve å holde genoen rundt slag, ikke sant? Ja. Det burde først og fremst sånn at det kan blaffre så veldig mye. Ja. Og for det andre på å holde god fart gjennom slaget. Roman, da fører du prosedyren en gang til. Ja. Og husk da, kjør en konkret prosedyre. Du er klar til slag. Hører dere? Vi er klar til slag. Jeg skal svare meg. Ja. Klar til slag? Ja. Da slår vi. Eller vet du, jeg kan be at jeg er klar. Vi har hatt det klar. Ja, klar. Klart til slag. Da slår vi. Går så det griner. Ja, moro. Nå skal vi ut og møte båten. Vi legger oss ut i sunden her. Flagger også. Der ser vi det. Det er full flagging. Se på den skuta nå.
som kommer inn her nå. Skuta. Ja, det har du sett på bakhånd. Jo, dette er så greit, så den kommer inn pent og pyntelig. Ja. Det ikke noe småtteri i dette her nå. Det har jo fungert for ikke lenge siden. Jeg må finne ut om det er strømmen eller om det er det utstyret mitt som har sluttet å fungere. Ja, jeg kan prøve denne her og se om denne fungerer. Men jeg tviler på at det har skjedd noe gærent med Saga. Da er det strømmen. Vi må gå og se om det er strøm noe annet sted. Se om det er noe annet sted vi kan sage. Det var utrolig teit, da. Jeg har en håndsag, så jeg kunne prøvd å skjært malen i håndsag, så kunne jeg eventuelt, hvis den passer, skjært ut en platta hjemme, så dratt hjem og gjort det. Det en mulighet. Alle flagger i dag her. Veldig flink til å flagge. Ja, jeg vil jo ikke si at dette var noe dårlig valg. Her var det jo bare helt nydelig. Det er jo de perlene, så de familier som har sommersted et sånt sted som dette, de kan jeg godt forstå har det bra. Etter å ha passert Lyngørgata er det på tide å snakke med reisefølge om hvor de skal ankre opp for kvelden. Dristig. Det er Aurora som kaller på kanal 16. Dristig svarer. Hvor dere har tenkt dere nå? Orøya. Ja. Inngangen av den hytta rett til venstre der. Der var det veldig mye skog. Det vil vi helst slippe. Ja, der var det veldig mye skog. Det vil vi helst slippe, sier disse jentene. Jeg vil et sted hvor det ikke er så mye skau. Jeg er så veldig allergisk. Det er ikke noe koselig da, men jeg sitter inne i båten med dører lukka, og så jeg blir pottetett og svir i øya hele tiden og sånn, så det... Jeg bare tenkte at vi kan kjøre inn og se, men jeg vet ikke om det er noe vilt egentlig på hendene, da. Nei, det er ikke det, altså. Det er ikke noe tema engang, det med all den skaven der, så... Dere må gjerne legge dere der, så kan vi finne en annen plass, og så kan vi eventuelt møtes igjen i morgen. Det er ikke noe problem, det. Ja, men da følger vi etter, så får vi se hva vi gjør. Eventuelt. Greit. Ja, nei, alt uten for meg. Nei, da gjør vi det, da. Greit, da. De vil jo helst ikke gå alene, eller noe? Vi må dra inn til Tvedestrand. Det er lusene på Geno. Nå er det du som skal se på dem, ikke sant? Nå er det ikke romerne. Ja, de er fine, jo. De ser bare bak og begge to. Ja, de går bakover, og så står de sånn så vidt det er, og de så helt perfekt. Nå er det jeg som styrer seilføringen her, så trimmer seilene. Mens hun styrer på kurs. Så da er det har jeg aldri tenkt på før, at man skal gjøre sånn. En ting jeg ikke visste, det at når man skal seile slør, så skal man slippe ut. Jeg har jo tatt med, så jeg har krysset opp på slør, jeg. Fra før, ikke sant? Så jeg har jo da egentlig døttet båten ned i bakken og gått skikkelig på skjeven og fått lite fremdrift. Nei, nå vet jeg liksom noe, hva jeg skal gjøre neste gang jeg er ute og seiler med min, for å ikke få den til å ligge så innmari over, ikke sant? Thank you.
dette var jeg flink til. Mette og barna har seilt hele dagen og skal snart søke havn. Mette føler det har gått greit å klare navigering og seiling på egen hånd. Nei, nå må man jo bare stole på seg selv, da. Det går jo for så vidt greit når man har innstillt på det. Men det er liksom utrolig hva innstillingen gjør på hvordan man føler det. Og det har jo vært ombord og vært nede og ikke vært tilgjengelig. Jeg sitter her alene og skulle inn til land, så vet jeg søren da. Jeg tenkte at søren, dette er lenge siden. Klarer jeg det? Men nå drar den jo på ferie med en innstilling at man er alene med ungene, liksom. Så det er så rart liksom, hva man kan koble opp i hodet, så blir det to vitt forskjellige ting. Men jeg kan liksom ikke tenke meg noe mer deilig enn sommer og sol og varmt og båt og bading. Og det er liksom, det er noe som hører med livet. Takk skal du ha, Kjetil. Hva gjør du? Nei, nå skal vi opp til en mottagelse. På broa, antageligvis. Han går først og viser opp, så han går fra oss. Velkommen og bor. Takk for at vi fikk komme. Bare hyggelig, bare hyggelig. Hei, Reidi. Bare kjent for seg. God dag, da. Deg også. Ja. Jeg har en liten ting til deg her, fra Son Havn. Det er ikke mange som har den. Nei. Og så er det da et krus fra Vestby kommune. Ja, men det høres jo bra. Ja. Tusen takk. Tusen takk skal dere ha. I like måte. Takk skal dere ha. Velkommen ombord alle sammen. Det hadde vært veldig hyggelig om du hadde vekt resten av Son nå med en par ordentlige støt, hvis det er mulig. Vi har varslet politiet om at du er der, så hvis du blåser deg dårlig et par sånn, så vil du bare sette pris på det, tror jeg. Vi kan da bare si... Det tror jeg falt i god jord. Nå er den siste sommerfuglen flyet ut av magen min nå, den er på vei til Kambo. Så nå er jeg veldig glad at alt dette har gått fint. Om de aller helst vil det, for det er vårt alternativ. Så ikke ligge ute i skjæra. Vi kunne enten tenkt oss å ligge litt lenger ute i skjæra, eller vårt andre alternativ, i stedet for skau, det er å gå og legge seg i tredjestrand og først ligge der. Nei, det kan godt ligge oss oppe i tredjestrand i. Prøve det da. Ja, skal vi prøve det da. Ja. Da går vi inn til gjestehavna i Fredestrand, og da blir vi vel der til morgen. Her var det jo et søtt lite sted, da. Det var jo en liten perle, da. Det blir kloss der, jeg bor, da. Her er det godt. Henning har omsider fått ferdig veggplata til dekket. Og sånn har jeg tenkt at jeg skulle få den her nedi, ja. For jeg får jo ikke presset den nedi her. Jeg tenkte jo at det var større mellomrom mellom de, at jeg kunne ha skjøvet den inn. Men det går ikke. Så på utsida... Hennings kamerater kommer innom på vei til stranda for å spille volleyball. Hei! Hei da! Hvordan skal jeg få denne inn her, Thomas, du som kan dette? Først må du ha den. Eller du har spikret på for noe greier dere. Det her? Ja. Ja. Men det er jo sånn, det må være sånn. Jeg vet ikke, du skulle tenkt litt lenger frem, uten å bare sette på og få på den bjelken der, ikke sant? Og så skulle heller fått på... Jo, men jeg tørte ikke også å legge ut båten før jeg hadde satt på dette her, for jeg var redd for at båten skulle klappe sammen, for det er jo en... hjelper jo å holde båten i den fasongen. Han skulle jo fått på den først.
Ja, det mye jeg skal ha gjort før jeg landet. Det for så vidt helt sant. Men det blir nok bra til slutt. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Og han har for så vidt rett at dette her noe jeg burde gjort før jeg la på dette og sånne ting, men det var ikke tid. For båten måtte ut. Så det mye jeg burde ha gjort. Jeg burde vært ferdig med alt dette her lenge før jeg skulle legge den ut. Båten burde vært klar når den ble lagt ut, men det var det ikke tid til, så sånn har det bare blitt. For hva sånn som det er nå? Kursbåten ankrer opp på Hankø etter en lang dag på sjøen. Ragnar føler det har vært greit å være litt borte fra Linda. Jeg tror det er bra for begge to. Jeg får jo kjent litt på det. Ja. Jeg har tatt og følt litt på det å være borte fra hverandre. Så nå blir jo dette her, fyller jo veldig mye av tankegangen, som jeg slipper. Tenker ikke så veldig mye på akkurat det mens vi ute på sjøen. Da blir det nok med at vi må konsentrere seg om dette. Ragnar håper at de kan få en ny start etter denne uka. Nei, at vi begynner på nytt igjen. Finne at vi er glad i hverandre og at det er verdt å bygge videre på. Det er det som er det viktigste, at det, om 10 år er bra, ikke at det er bra akkurat nå. Det er ikke så farlig. Jo, det gikk veldig bra. Alt klaffet og i orden. Ikke noe problem med mitt opplegg, så det er jeg veldig glad for. Det virket som kaptein var fornøyd nå. Så nå går jeg og tar frokost. God morgen. God morgen. Det er selvfølgelig late dager å være på stranda og bade og spise middag ute og seile masse og bo i båten er kjempekoselig. Sitte ute om kvelden og se på stjerner og måner og det er helt topp også. Kjempedeilig. Det er litt sånn når kvelden kommer og du sitter alene litt før du legger deg og titter utover og mimrer litt og tenker litt tilbake og sånn, så er det jo veldig rart. Men det er jo sånn det er, og det må du bare prøve å gjøre det beste ut av i forhold til å kose seg ombord i båten. Så det får vi bare ta med oss. Parken, nedenfor fiskebåtene! I neste episode må Bjørn holde styr på flere 100 seilbåter som skal delta i hollenderseilasen. Dere må gjøre som jeg sa, så dere må legge dere helt inne. Vi skal ha inn 300 båter her. Jack skal prøve å stå på vannski. Se på den innvannsbåten, da. Ja, det er sykt da. Og Ragnar må dra på seilferie uten Linda. Bilen måtte gå to for bensin. Ja, så sier du det? Fader. Fader nå. Call 911, liksom. I hvert fall skaff meg en nål og tråd. Det noen kjæringer som står for slik.